Det vi hørte her, det var låta Warriors of Dawn, henta fra debutskiva Tårnet med norske Malignant Eternal. Og i den forbindelse så har vi slått av en prat med Torgrim Øyre, som spiller gitar og er vokalist i Malignant Eternal. Og helt til minne med, du får velkommen til High Voltage. Jo, takk. Dere er ute med deres debutskive nå, og sånn helt innledningsvis, så kan du starte med å fortelle litt om bandet, litt historikk. Ja, Malignant Eternal ble startet i 1991 av meg og trommeslager Bryngel. Vi øvde vel et år, så fikk vi med oss en bassist, Kenneth Korsholm. Så var jeg i en periode bare ute av bandet, men er tilbake på CD-en. Vi gjorde blant annet en demo i den perioden før han sluttet i bandet. Mm. Og så mye mer har vel egentlig ikke skjedd utenom denne utgivelsen. Bortsett fra at vi fikk en permanent syntist som mann i 1994. Mm. På den demoen du sikter til, så kalte dere dere jo for Apoplexy. Ja. Er det noen grunn til den navnendringen der? Ja, vi fant jo fort ut at Apoplexy ikke var noe særlig fett navn, liksom, så vi valgte å skifte. Vi hadde en periode veldig mange forskjellige navn før vi hentet opp med Malignant Eternal. Mm. Hvor hentet dere det navnet fra? Nei, det er en litt merkelig historie bak den navnet. Det var jeg som hadde tenkt oss å gjøre noe solo-greier. Så hadde jeg funnet den navnet på bandet mitt da. Men så fant jeg ut at jeg, i og med at vi hadde stor vanskelighet om jeg finner et patent navn til vårt eget band, så brukte vi det da. Og samme, det gir vel kanskje ikke noe logisk mening, men det fant jeg velklingende, så er det grunnen til at vi brukte det. Mm, absolutt. Dere er nå ute med debutskiva Tårnet, og etter hva jeg kan forstå, så er det her snakk om en selvfinansiert utgivelse. Er det riktig? Ja, det stemmer helt. Vi har betalt alt selv. Vi hadde gjort noen avtaler om distribusjon med FG Records, men da gikk jeg fort i vasken, holdt jeg på det, så vi har gjort alt selv til nå. Mm. Fikk dere noen respons fra noen labeler over hodet, med tanke på demoen deres? Nå tenker du på In Realm of Flames demoen? Ja, riktig. Nei, den gjorde vi svært lite med. Vi trykte få eksemplarer, men vi sendte dem ikke rundt i utlandet. Det var mest som vi sendte til kamerater. Det lå vel et par stykker i noen butikker i Oslo, men noe mer enn det skjedde ikke med dem. Nei. I og med at vi er så særlig fornøyde med denne, så det ble mer som en motivasjon for å øve videre i band, liksom, ha noe å kjøre frem mot. Mm. Jeg tenker på distribusjon på den skiva her. Har dere noen konkrete planer på det fronten? Er det noen andre avtaler enn den som gikk i vasken? Ja, altså, det er jo sånn det har fungert nå, at jeg er sendt rundt promo-CD-er, så har vi fått inn bestillinger på den måten, sendt rundt til større plateselskaper, så det er stilt for oss, men så vi har jeg kjøpte på hoveddistribusjonen da, mens vi har sånne plattselskap i ulike land, så hjelper oss liksom. Mm. Stilen på skiva er jo mer eller mindre black metal, men anser dere dere selv som et black metal band? Det spørs om du ser på det ideologisk sett eller musikalsk sett, altså det skal være et snev av begge deler, så i og for deg så kaller vi oss ikke for et black metal band, selv om du ser det veldig sånn rent musikal, så ligger vel musikken vår som noglund i samme gata, så det er andre norske bander som vil kalle seg et black metal band. Mm. Hvilket forhold har dere selv til black metal-scenen? Ja, tenker du på sånn... Ja, om dere har noen kontakter med folk i miljøet og så videre? Ja, har kontakt med folk i miljøet, både her og i utlandet, liksom. Mm. Etter hva jeg kan forstå, så er det litt endringer i besetningen etter skiva her. Er det noe du kan bekrefte? Ja, det har altså skjedd noe nylig da, er at syntisten vår nå har valgt å trekke seg, og på grunn av uroens stemmelse om hva retning bandet skal gå i. Og for øyeblikket så holder vi på å jobbe med en ny bassist, så
sannsynligvis vil bli med i bandet. Det da OSAD fra Tegne Slement. Er Malignant Eternal et band vi kommer til å se live fremover? Det håper jeg jo på, Nål. Altså, på noen tidspunkt er vi ikke klar for å gjøre noen konserter, men vi håper jo det blir noen konserter fremgjennom. Ja. Er det da mulig at dere trekker nedover til Oslo? Ja, hvis muligheten blir seg, så ser jeg ikke bort ifra. Dere kommer jo fra et sted som heter Stord, og hvordan er musikkmiljøet der egentlig? Ja, jeg kommer egentlig til Stord, jeg har flyttet i senere tid. Ok. Men det er veldig lite, det er kun oss, vårt band og Tegne Slemmet, men det er jo mer eller mindre til i Bergen nå. Så det er noen muligheter for å gjøre noen store konserter med. Og få noen interessante folk på det, jeg er jo liten da. Kan du kanskje spørre som angående bandet, hva slags, eller hvilken inspirasjon, hvor henter dere inspirasjon fra? Hvilken band hører dere på selv når dere setter dere ned og hører på musikk? Det varierer veldig da. Til å begynne med så gikk det veldig masse i norsk black metal og sånt, men en av mine personlige favorittgrupper opp gjennom 10 år har jo vært Iron Maiden, altså gamle Iron Maiden-plater som er jævlig fett, og Black Sabbath, og en del Pink Floyd, og diverse sånne ting. Ok, kan du kanskje spørre litt om planene fremover? Har dere noen konkrete ting? Kanskje promotere skiva eller sånne ting? Ja. Jeg har tenkt å ta en ny promo-runde nå, sende ut en del nye ting. Og så når vi kommer skikkelig i gang med øvingen igjen, så kommer vi til å begynne på en ny plate. Vi har hatt pause nå på Augusten, så for å samle kreften igjen, liksom. Har dere egentlig fått noen respons, noe særlig på skiva enda, eller er den for fersk til det? Har dere hørt fra noen selskaper eller noe sånt? Ja, tenker du på kontrakt og sånn? Ja, riktig. Nei, det er ikke konkrete kontrakter, men vi har fått veldig så langt. Det er så for folk som har hørt den og en del blad og sånt. Jeg sendte jo ut noen advance-typer i vinteren, så har vi fått veldig god respons. Ok, da skulle vi vel ha fått med det meste vedrørende Malignant Eternal, og sånn helt avslutningsvis så vil jeg ønske dere lykke til fremover. Og sånn helt til slutt så kan du jo plukke ut en låt ifra skiva og kanskje fortelle litt om hvorfor du plukker ut akkurat den. Ja, da vil jeg kanskje plukke ut Dark Clouds. På grunn av det er en låt som skiller seg litt ut fra de andre på platen. Og har kanskje vært litt nedprioritert i forhold til, ja, det jeg personlig forelegger til den låten. Så den er en låt jeg vil ha frem.